Hei hei og velkommen til skriven vår I dag. Endelig vi tilbake med den kjæreste mannen ved min side, Smiley. Velkommen tilbake til League of Legends. Ah, det fantastisk og endelig kunne dukke opp og kaste League of Legends igjen. Jeg kastet litt CS I går når jeg endelig klarte på PC min til å fungere, men nå, fantastiske kamp som kommer foran oss. Ikke bare fantastisk, det Arcane Gaming mot Supergoat Smøgla! Det to av de lagene man ja, vet minst om. Fantastiske lag, altså det førstedivisjongamer.no. Ja, altså det de lagene vi vet nesten minst om nå på forkant kommer inn I sesongen. Supergoat Smøgla, som bytte om hele laget sitt, med unntak av kaptein Flaker, som nå også bytte til top lane. Og så har vi da motsatt tilfelle laget med Arcane Gaming, kommer rett opp I førstedivisjonen. De basert rundt e-sportslinja. På Buskerud Folkehøyskole og har rett og slett tatt steget opp dit for å vise seg fram på sitt aller beste. Ja, det fantastisk setup med Ali og flere kjente spillere og Supergoat Smøgla som du nettopp nevnte. De har flyttet litt rundt på line-upen sin. Flaker som pleide å være mid for blant annet Celestial Gaming. Han nå top lane. Det en overraskende. Johnny Boyter jo, han har blitt jungleren. Han vel vanligvis å se... Ja, han har vel blitt topper I AD Carry, hvis jeg husker rett. Tom, han var jo tidligere E-based in midlaner. Han har I hvert fall eneste fått beholde rollen sin, og så har vi Oski og Lame to Fame, begge to godt kjente navn I League of Legends-miljøet. Og det jo det som jeg synes så vanvittig artig, nå når vi går I gang liksom, med liga og starten, som nå helt I begynnelsen, vi runde 1, ja, da se på de nye lagkomposisjonene, hvem passer best da, men hvem overraskelseslaget som kommer ut av ingenting, og plutselig viser at jo Arcane Gaming kan slå som en tredjeplass I ligaen, hvorfor ikke? Og så må jeg innrømme da at det jo litt ekstra stemning innad blant lagene, for sånn som jeg skjønte på, så både Johnny Boytoy og Ossi, som spiller for Supergoat Smøgla, også gående på linja på e-sportlinja på Buskerud. Så det betyr at det en gruppe ja. Kompiser som sitter og gamer nå fra folkeskolen og skal spille kamp mot hverandre. Og så da den interne æra for resten av året. Hvem kan brenne de andre på at vi vant kampen da vi møttes I Gamer.no-ligaen? Ja, det litt morsomt å tenke på, fordi 20 av disse spillerne sitter sannsynligvis I samme rom akkurat nå. Så får ikke håpe at det skjer enda en DDoS-incident, men jeg regner ikke med at Johnny Boytoy og Oski, de kan bare sitte og åpne ørene sine litt bare. Hva taktikken nå? Hvor går de? Og det sånn at plutselig sånn, plutselig calles de ut I rommet. Draven! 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 Og så vet alle sånne plutselig roper dem ut på sin egen teamcom. Pass deg! Pass deg! Pass deg, Ossi! Løp! Fort deg med snik og ta dragen før de vet hva som skjer! Eller så kan du bruke det som mindgame, og du plutselig prøver å rope ut på at du har «Åh, vi catcher han!» Og så ser du da at han bare flasher med en gang, uten at det egentlig noen der I det hele tatt. Kun satt opp som mindgame, så jeg ekstremt hyped på å komme inn I serien, på hva vi faktisk skal få se mellom dem. Lagene gjør seg rett klar, og der forsvant jeg ut av lobbyen. Ja, det var jo veldig trist å høre at jeg forsvant rett ut av lobbyen, men... Jolle, jeg står I Champions Selected, så... Ah, vi får se her, jeg falt rett ut. Det var litt merkelig å falle ut sånn på direkten. Jeg regner med at vi bare remaker på direkten, så får vi med selve streamen også. Ja, det hadde jo vært fantastisk å kunne hatt streamen. Jeg skal se om jeg får gitt beskjed. Ja, jeg har aldri det. Det trist, man har en stor finish I lagene. Åh, du har et vanskelig liv, Smiley. Har så stor vennerliste. Du var kjempe an meg. det et slitsomt liv altså, men forhåpentligvis kommer dette til å gå ekstremt fort før vi kommer I gang. Det kan de ha det som velger lagene. Jeg gleder meg. Det blir to nydelige kamper med disse lagene. Og, jeg vet ikke helt hvem som kommer til å gå seirene ut heller, fordi jeg tror disse lagene veldig likestilte. Arcane Gaming kommer jo på førsteplass I andre divisjon når de rykker opp. Nå fra første sesong av Gamer-ligaen. Ja, vi så jo at Supergoat Smøgla, de var ikke så veldig langt nede heller, de kom vel på femteplass. Men Arcane Gaming definitivt en veldig verdig motstander. Ja, altså, jeg kjempespent på å se laget som rykket direkte opp I første divisjon, bare en høstsesong foran seg. Bang, rett opp. Hva kan de få til nå etter å ha spilt gjennom off-season også for å kjøre seg sammen? Det de lagene som ikke helt har fått sjansen enn til å spille mot toppnivået, som endelig skal få sjansen. Vi kommer til å hoppe rett inn I lobbyen, og da får vi se også hvordan liker de å spille ut noe med den nye metaen. Vi har Kalista, Gnar, vi har alt av det nye for å se da hvordan de liker å spille ut. Hva tror du vi får se her gjennom den første pick and ban? Se, Seraph går ut med en gang.
Det vanskelig å si, altså. Seraph har jo blitt vist som en ekstremt sterk champion under metaen. Det flere og flere som begynner å velge den. Det en range den har, og den damage outputen er nesten helt sinnssyk. Cassiopeia også, sett den damage burst du har fått, du kan nesten gå all ham på deg fra level 2 av. Kan vinne 1 mot 3 dueller nesten uten problemer hvis du litt treffsikker da, selvfølgelig. Jeg har hørt flere spillere si, wow, Cassiopeia. Det en litt for OP champion, og det ikke overraskende at den blir banet i denne gamen her også. Ja, vi så i går, så var det jo Link på Counter-Logic Gaming som klikket helt i kampen mot Team Liquid på Cassiopeia og viser om det er mye styrke i den champion. Men det som er litt overraskende nå, er at så langt så har alle de nye championsa, som er betegnet som, skal vi kalle dem, litt vel sterk kanskje, blant dem Rek'Sai og Gnar, begge to kommer seg gjennom uten og blir bannet ut i det hele tatt. Og nå er det da opptep, det Purple Side, henholdsvis. Ja, det blir Ignar i hvert fall. Ja, der går den ut, men da er Rek'Sai muligheten til å låse inn først, hvis Johnny Boytoy og Supergodt Smugla er klar for det. Nei, Rek'Sai er fortsatt helt toppen. Locking Cassian er et veldig sterkt valg, mobiliteten, damage outputten for. Han er ikke et based mid til late game, men det at Rek'Sai ikke ble valgt til første valg, det synes jeg er enda mer overvaskende. Cassian, veldig sterkt valg, men Rek'Sai, come on liksom, du har nesten ikke... Det er jo kanskje noen som sitter og er veldig komfortabel, men Rek'Sai fortsatt gående utenom. Det er ingen av junglerne tydeligvis som har prekket så hardt. Kastet inn, fyller med veldig fordel med det, at du får den fleksibiliteten. Du kan gå både top lane, du kan mid lane, og se der! Der har vi hun! Der har vi hun, vær så snill! Du er det mest sprøe, søteste jungleren jeg har sett. Supergod. Vær så snill, Johnny Boytoy. Farlig match lineup på forløpet nå hvis de lokker inn Rek'Sai. Og de har jo Graves også, super aggressiv, høy damage burst, kasser den, veldig mobil, høy damage burst, og går nesten ikke ned. Ja! Og Rek'Sai selvfølgelig, fantastisk jungler, superskummelt fra Supergod Smuggler allerede, og Arkane Gaming, og nå virkelig håper at de har troen på seg selv. Ja, det ser det ut som at de er veldig komfortabele med å gå utenom veldig mange. Heldigvis, det er jo sånn da at det her formatet kommer inn i ligaen i første divisjon, eller at det spilles to kamper når de møtes nå, så det betyr at det er best av to. Ikke for at man da skal slå ut noen som en best av tre, men for å få poeng, basert om du har vinn eller får uavgjort resultat. Får du tre eller ett poeng, eller null hvis du skal tape begge de to. Og på den da som får sjansen på å gå på den blåe siden først, så har du mulighet selvfølgelig til å få låst inn den enkeltchampionen, og Gnar blir jo låst rett bort. Den ønsker de ikke å møte i 5v5 teamfight. Men at Rek'Sai blir stående åpen gjennom til Johnny Boytoy, er veldig spent på å se hva Supergodt Smølla kan få til med Rek'Sai. Og så er vi på den andre siden, Sion låst under i toppen, er jo også en ekstremt sterk champion ansett i metaen akkurat nå, og Caitlyn som ADC skal gå opp mot Graves. Ja, det er en ganske safe line-up foreløpig vi ser på Arkane Gaming. De har jo Jarvan, supermobil, en flash-killer, rett og slett. Jarvan fungerer omtrent i alle teamkomposisjoner. Caitlyn, ganske trygg farm i botten, kombinert med Morgana, så trenger du bare en liten binding der, og du kan få ned en hel HP-bar på sekunder på en trygg avstand. Det er ganske solid, og jeg tror ikke at Arkane Gaming kommer til å gjøre noen store sprell, spesielt i botten, for det er jo opp mot en Graves, så klart, en Graves og Thresh. Enda mer. Nå får vi se da om det er topplane kastet inn, og det ser ut som det skal bli Zed låses inn for Tom i midlane. Så da har vi hele komposisjonen klar hvis Thresh låses inn. Får vi se da, er det Thresh? Janna er allerede låst ut i support-tracka, tydeligvis ansett som ekstremt sterk fra Supergodt Smugglas sin side. Så skal vi se da, Thresh tas av. Og det er Supergodt Smugglas som ønsker å spille på den Threshen. Og Orianna gås inn i midlane. Så det betyr det Morgana support. Og vi har lagkomposisjonene klar foran oss. Smiley, prate oss gjennom siden til Supergodt Smugla. Supergodt Smugla er et grei like line-upene veldig mye. De har Flaker på Cassidy i topplay. Han kommer nok ikke til å gå ned etter level 6. Rett og slett umulig, selv om han har Jarvan mot seg. Han er en liten ward i denne elven. Går ikke an å ganka nesten. Han har den der R'en sin. Selv om Jarvan bruker QE-kombon og ultimaten sin, så klarer han fortsatt rett og slett ikke å stoppe en Cassidy. Det er nesten umulig, og mobiliteten til Rek'Sai, den map-presensen han får, er så utrolig åpent for aggressiv spill. Tom også, han er en veldig god Zed-spiller. Jeg synes nesten han er en av de få midlenerne som kan ta og slå hat-tricks med Zed. Nei, slå han, men derfor gjør han en god motstand. Ja, vi kan jo nevne det. I går, når det ble spilt ut kamp mellom BX3, så ble jo Zed låst bort fra hat-tricks to kamper på rad, henholdsvis.
fordi Atraxi ikke følte seg komfortabel med å gå mot Zed i det hele tatt. Tom har nå fått den gjennom kamp 1. Delayen begynner å slå ned, som betyr at det de siste par minutterne før vi gjør oss klare til å hoppe rett inn i det. Kassa din, Rek'Sai, Zed, Graves og Thresh er det på siden for Supergoat smøgla laget, som har laget en helt ny line-up, kun Flaker, som består med Håkon Solberg fra laget vi så i høst. Og så har vi Arcane Gaming, der samtlige spillere befinner seg på e-sportsiden fra Buskerud, med unntak av Thor Håkon Sveen, Jod Farm, som er AD Carry og litt mer traver i miljøet. Dem på denne siden. Sion skal følge opp Jarvan, Orianna, Caitlyn og Morgana. Det mye engage med Orianna. Han prøver å få ballen på en Sion ult. Eller kanskje til og med Jarvan. Men Morgana her ligger inn som support. Hva synes du om lagkomposisjonen til Arcane Gaming, Smiley? Jeg liker det. Du så jo også at Supergodsmøgler er en superaggressiv all-in alle fem champions sine. Men Arcane Gaming har spilt en litt mer komposisjon de tenker på. Sette opp en god teamfight med Sion og Jarvan som fantastiske frontliner. De har Morgana til å kunne pile og muligens fange noen ut. Caitlyn er et veldig trygt barm av trygg champion har på backline sin. Kan unnslippe om det alltid gjør mye skade. Orianna har to champions som kan bruke ballen sin på for å få en perfekt initiate. Det er en utrolig god teamfight-komposisjon, men det avhenger veldig mye om Sagan klarer å optimalisere bruken sin av Orianna Ultimaten, men rett og slett, hvor farlig kommer ikke det til å være med hele Supergodsmøgla sin lineup som er ganske close range, short range, alle sammen, blir 3-4 spillere fanget av Ultimaten og Orianna. Går de ned uten at du kan si noe imot en gang. Så sterkt er det. Nei, jeg litt redd for Supergodt smøgler også. Det ikke en dårlig komposisjon vi ser sammen fra Arcane Gaming, og jeg liker at dem også baserer seg på sånn rett frem. Vi ikke redd for å ta en 5v5 teamfight rett på hverandre med en udødelig Sion kommer inn fra toppen. Har sett mye av Sion også kommet opp i LCS, både i Nord-Amerika og Europa, og det ikke noe tvil at det veldig mange lag som føler seg komfortabel med å spille en komposisjon basert rundt en veldig tanky toplaner. Så får vi da se om skaden som kommer ut fra Supergodt smøgla sin side er nok Rek'Sai. Ble jo vel merke litt i hvert fall truffet med en slags nerfgun foran den siste patchen. Men det jo fortsatt vanvittig hvor mye skade du får ut med den true damage som slemmer ut når du har 100 fury. Ja, det går ikke an å få en nerf stor nok til å kunne klare å stoppe den champion. Det skalet er fortsatt veldig sterk, og vet du hva, jeg tror at denne kampen har kommet til å bli over ganske fort hvis Supergodsmøgler får en fordel. Du vil ikke ha en så høyt aggressivt lineup som det Supergodsmøgler har akkurat mot deg, hvis de begynner å snowball også. Det kommer til å stå veldig mye på Arcane Gaming, og i hvert fall ikke tape lanes, og prøve å dra kampen ut i mid-late game, fordi Supergodsmøgler, de har et så utrolig snowball-team. Du vil ikke at jeg skal komme foran. Vet du hva? Vi kommer oss inn i Champion Load Screen. Der går skjermen litt svart, som er det tegnet da, på at man bør seg klare til å bytte over til Loading Screen. Skal vi se da at streamen også henter seg opp, så tar vi et halvt sekund i det vi gjør oss klar. Ja, Eskil, da får vi vel gjøre en av våre små tradisjoner. Hvor tar du å regne med at vi kommer til å se First Blood i denne kampen? Nå er jeg ekstremt spent på Arcane Gaming for å se hva de egentlig får til, og hvor talentfull faktisk e-sportlinjen ved Buskerud er. Jeg føler det her er den første sjansen jeg får til å virkelig se potensialet ved e-sportlinjen. Men jeg tror vi skal få se et lite internt kill, der Johnny Boytoy fra Supergodt Smøgla dreper klassekamerat Pasha i en 1v-duell, forhåpentligvis rett rundt Red Buff på en liten invade. Tror på en så dramatisk start, altså. Jeg er litt uenig. Jeg tror fortsatt at Johnny Boytoy og eller Pasha kommer til å bli involvert, men top lane ser også den mest sannsynlige plassen for meg. Jeg tror at First Blood kommer til å skje. Både Sion og Cassidy er veldig sårbare tidlig, og men se her da. Mulighetene er for gode. Samtlige medlemmer fra Supergodt Smøgla beveger seg sammen, og det gjør også laget fra Arcane Gaming. Gjør seg klart til å treffe hverandre på et punkt i jungelen, og det pinges på samme punkt. Ja, det kan bli utrolig bra. Jeg ser Supergodt Smøgla, og de var mye raskere, så hvis de klarer å vente i den tribushen nå, før de kommer en etter en av Arcane Gaming. Ja, derfor å vente litt på stoppen, men den warden, vil de se dem på vei over? Det så vidt de ikke ser dem. Der ser Lame to Fame bevege seg frem og blir låst av Sion. Får fire mann i toppen som slenges på, og se den skaden som treffer inn fra Orianna. Men de får seg alle tilbake igjen uten å bruke flash.
har dessverre ingen mulighet til å låse dem helt inn der nede. Jeg lurer på om de kunne tvunget noen fast hvis Morgana og Kissi hadde vært litt mer tålmodig der med å lande en ku, og de har beveget seg ned. Kanskje flashet over til og med, men for all del. Presset supergodt smugglet. Tenk deg, Eskil. Tenk deg om vi har vært level 2 der. Ja, men se for deg den følelsen der for supergodt smugglet på teamkommunikasjonen. Når den plutselig bare, åh, gud, da må jeg prøve å komme oss unna. Men det skal sies, ikke en eneste flash brukt. Veldig tålmodig spill fra supergodt smugglet. Veldig bra. Ja, det hadde vært skummelt hvis jeg hadde et par ekstra abilities, og så all Air of Effect skal han treffe samtlige av fem spillere, og halvparten av åpenbaren deres var instantly vekk. Så jeg hadde litt bedre posisjon, hatt en liten ekstra ability. Jeg tror det hadde blitt en penta-ace, rett og slett. Og jeg tror det kunne enda kampen litt fortere enn jeg hadde holdt på. Se for deg den level 1 fem-mann insta-kill nede ved Warden. Det var en litt merkelig posisjonering der, men at Arcane Gaming stod på toppen der og ventet og tenkt at den sånn bevegelse kom til å komme. Ja, det må jeg si en lovende start for denne serien å se med en gang Arcade Gaming også starter rett på. Sion alene står her for å plukke med seg bluebuffen. Men han tar jo mye skade. Vil han egentlig ha muligheten til å få med den? Og det var kanskje litt for mye skade. Fatbat kommer han faktisk til å bli smekket ned. Han blir smekket rett ned, men er det en tanke ved at han skal bare bruke passiven sin for å få med bluebuffen og så teleportere seg tilbake til lane? For den beholdes jo gjennom døden igjen, altså. Og greier også å ta med seg hele bluebuffen, så veldig interessant strategi fra Fatbat med å rett og slett ta livet av seg selv på bluebuffen for å komme tilbake med den i lane og en level 2 advantage. Det er en interessant taktikk, så de lærer tydeligvis smarte ting på at det er e-sport, e-sportlinjer på Buskerud. Jeg må si at den utgaven har jeg ikke sett utspill før, rett og slett, i det hele tatt, og det gjør meg jo veldig optimistisk, spesielt for Fatbat her. Full navnet hans, August Lindberg, viser seg fram med en gang i første kampen. Men se her, Johnny Boytoy på vei over mot Redbuffen. Det var det her jeg spådde kanskje kunne bli en kill. Men han skyter seg over med Q'en først og advarer, da perser han at her er det en bevegelse fra Johnny Boytoy, da blir det ikke noe kill dessverre. Ja, det var nære på det, han der kunne blitt veldig skummelt. Jeg synes det er litt kjedelig når dine predikasjoner er mer rett enn mine. Men du så det var nesten han timet det, veldig nøyaktig ut fra hvordan han tenkt skaden til persa, og Jarvan gått og slå på, så til og med Q'en skulle se det, for det var ingen ward der. Han tippet helt blindt, og det var rimelig nære at han faktisk fikk den redbuffen. Ja, det var en fantastisk mulighet, men at han faktisk så han komme der, har jeg fenomenalt spilt. Ja, jeg skal innrømme at jeg var hype på forhånd av kampen, men det her ser ut til å bli en veldig blodig affære, for ikke å si meget interessant utspilt dem imellom. Se botlane her, Jude Farm og Kisse. Forholdsvis tar tidlig kontrollen av det, det er jo en Caitlyn, så de får muligheten til det, men level 16, når med en gang Graves da får muligheten, tror jeg kan bli tøft for dem å holde tilbake. Ja, en uoppmerksom liten hook fra Thresh, og det kommer nok til å bli et instant kill på for det jeg har å si. Det er både Thresh og Grace. Åh, god hook landet på Jude Farm. Black Shield var litt for sen for Kisse, men selvfølgelig litt for tidlig i kampen. Du må få se et forsøk på en kill nå. De tar veldig mye skade nå, supergodt smøgler, men det er ikke katastrofe. Nei, det er spenninga rundt nå er jo nøyaktig hvor Johnny Boytoy og Persa ønsker å legge på presset sitt. Hvilken lane er det man ønsker å prøve å sette i gang over tidlig? For det er vanskelig for mange lanes her før level 6 å ta den killen helt alene uten hjelp og prøve å låse noen fast. Men det må gå veldig aggressivt til verks. Men begge jungerne ser seg, skal ta det litt rolig. Det er jo to veldig aggressive junglers også, så jeg har ikke vært mer aktiv enn dette her enda. Det er jo litt overraskende. Jeg kunne egentlig forvente at man har sett i hvert fall to gangs inne nå. Men det har vært et forsøk på en invade fra Johnny Boytoy, som ikke helt gikk hans vei. Ja, ikke helt. Det var nære på, men du har rett til det. Det er ingen bevegelse helt som har kommet. Her ser vi Persa. Vi gjør den første bevegelsen. Han har den smitebuffen tilsvarende at ser ut om det wards her. Bekrefter da at det er ingenting. Så går han så vidt det er for å klokke for å få en liten movement speed buffer etter det her. Og ikke minst øya på dragen. Det er en slags gratis ward som står og holder seg. Ja, en gratis farmor, vet du. Han slår jo ikke tilbake den krabben, så det er jo gratis gull, gratis experience, og overvision på dragen. Det er koselig å se, så ikke supergodt smøgler seg prøver å se på en liten snikende dragon. Ser jo denne buffen til dragon, 6% mer skade og ability power. Den er en utrolig greie å ha tidlig. Ja, mid og late game også. Så ja, det skal bli interessant å se hvem som stikker av den første dragen. Der ser vi i top lane, Johnny Boytoy. Beveger seg rett på, smite også fra livet. Det er en rett knockup, men er det flashen
nok alene for Fatbat. Han ikke så redd, sa han, for å ta litt ekstra skade. Men Johnny Boytoy tvinger ut flashen med en gang han gjør sin første bevegelse. Da perser av Arcane Gaming. Gleder dere å gi et godt svar. Ja, jeg ser jo at supergodsmøgler, de begynner å bli zonet litt ut av Caitlyn Morgana-komposisjonen. De setter ut traps, de sender ut bindings I alle retninger. Og ja, Oski må jo nesten bruke mer tid på dodge enn han klarer å bruke på farme. Ja, ser det har blitt en liten ledelse, og ser altså bommet dessverre litt der inn på treffet for å få den store og litt gull som forsvinner på. Han mistet altså 5 minions der. 38 mot 48, litt uheldig for han at vi så akkurat I det øyeblikket. Alt gikk litt feil et lite øyeblikk, men vi ser I toppen her Johnny Boytoy klar for å komme inn igjen for en ny gank. Han har flash til å komme seg under for å få den stønnen også. Det ingen her ser bevegelsen også. Dukker veldig fint på Fatbats. Får du deg bort? Persa på vei oppover. Men det så mye skade som havner ut også. Vi ser nok her. First blood vil nok havne på. Men spørsmålet får deg midt et godt svar. Vi ser Rek'Sai. Det en for en akkurat nå. Kassa din har falt. Johnny Boytoy også veldig lav. Men Zed nok til å skremme deg munnen av seg. Blir en for en. First blood gikk vel faktisk over på persa der så vidt før Fatbat falt. Så begge topplenderne ned med en death. Nei, jeg må da si det I hvert fall min predikasjon var rett. Det var topplane det kom til å skje med assistanse fra junglerne. Så ja, det den lille seieren jeg har. Foreløpig også. Det veldig aggressivt. Du skal få den da. Du skal få den da. Du fikk rett. Det var I topplane det foregikk. Hvor mye skal telle at First Blood faktisk egentlig kom til Blue Buff Golem? Nei, men den teller ikke. Nei, du har rett. Du fikk rett. Jeg skal bøye meg I støvet og kjøpe deg en bolle neste gang vi treffes I Oslo. Ja. Se, Persa. Jeg fikk veldig lyst på en sånn ennå. Persa tar bevegelsen inn for oss til stjelp. Han tar timeren på denne blue buffen. Oi, Johnny boy, du ikke I posisjon. Den vil bli gitt over gratis til Persa, som får kontroll igjen over buffen. Så Arcane Gaming, de har ganske fine bevegelser opp her for å prøve å holde kontroll. Det faktisk veldig sløft av Johnny Boy til å ha begge buffene sine opp og uten ward-kontroll. Nå rett og slett gir han vekk den gratis blue buffen og I top lane. Og her Persa på vei tilbake igjen. Flaker. Får det bort, han level 5, var ikke mulig... Ja, forresten, der så han var level 6, jeg så på feil personen. Smiley, kan du ta over for meg I dag? Ja, vær så god. Takk, dette var Eskil, nå tar jeg over. Nei, foreløpig, det veldig vanskelig å ganke en kast inn, spesielt når han nådde level 6 som du så nå. Han tok ikke og nølte en gang, så går jeg sånn. Her var det en jungler, jeg tar flash over kanten, safe. Sion kanskje ikke den personen du tenker skal få på seg masse kills, eller det ikke helt det han tiltenkt, men vi skal se at Tanky blir veldig fort allerede ferdig med sitt første Magic Assist item bygget seg opp. Og her ser vi det kommer bevegelser rundt dragen, det faktisk supergodt smøgler som starter den tidlig. Og da har Arcane Gaming som blir tatt litt på senga også, du kan gi bort bluebuffen din hele dagen lang, Johnny. Så lenge du får med dragen, så fint. Sagan tvinger ut flashen til Lame to Fame. Og her ser vi også Tom, så vidt bare greier på vei seg ut fra Persa. Det en ult her for Persa, men velger å ikke hoppe desperat inn. Og, ja, Tom han har såpass mange måter å komme seg bort på, så det vel et godt valg. Vi ikke går fullstendig ham. Ja, jeg må si jeg ga Johnny Boytoy litt for mye PS når han egentlig gjorde en veldig smart move. De lå merket at Persa var og forsøkte ganker I topplane. Det åpnet jo dragen helt fantastisk opp for dem. De reagerte veldig fort, tok den. Så ja, å miste den blue buffen, det var definitivt verdt det, for den første dragon buffen stor. Ja, vi ser, de havner rett på også, har tatt en gullledelse. Nei, havner faktisk rett bak på gullledelse, det vel nesten lille farmforskjellen som står på I topplane og botlane, med grunn til at den gullledelsen litt I favor Arcane Gaming, men ikke mye. Drage derimot nummer 1 for dem timeren på, ja, supergodt smøgla, ikke helt med på notene sånn at. Jeg må si jo at topplane fungerer veldig godt for Fatbat. Den har klart fått en god CS-delelse I tillegg til at rett og slett ingenting Flaker kan gjøre. Oi! Lame to Fame får et lite treff. Tør ikke gå fullstendig med Graves. Han kanskje litt redd her også for ikke å skape noe situasjon her. Havner for langt bak en lane med en Caitlyn. Ganker topplane! Det naturlig. Ser vi Johnny Boytoy tilbake I topplane. Flashen enda ikke tilbake igjen. Hvis det nok skal ha tatt fingeren ut, det det akkurat ikke Fatbat. Han feit nok. Gidde å komme seg unna. Ja, det ikke så veldig lett å gå for en Sion som allerede har en defensiv item. Rett og slett, Kassin gjør ingenting. Oi, Lame to Fame blir fanget I botlane! Ja, han blir fanget og går også inn for å prøve å få med Jodfarm tilbake. Persa allerede på vei ned, men også I går fullstendig. Og litt på det man får seg med seg, og da blir det 2 kills.
det han havner på Zed. Går langt under her, Tom. Vil du fremdøra siste tårnskuddet? Det gjør da får Tom med seg i hvert fall svart på direkten. Med å helt alene ta ansvaret på å drepe sagaen på den Oriana. Ja, for hans action skjer, så skjer det veldig mye også, men ser også, og han så ekstremt aggressiv. Jolly Boy Toy tilbake igjen, og Fatboy, se så lav han Smiley, se så lav! Det ikke noe tvil engang om at der vil Fatboy fall, du kan lede i CS, men Jolly Boy Toy, han har full kontroll på hvor du befinner deg. Ja, Fatboy, fantastisk at han endelig gikk ned egentlig, men Jolly Boy Toy, han har vært så utrolig aktiv i den top lane også. Det har åpnet opp store muligheter selvfølgelig for at Persia kan ganka mer. Vi så jo at Persia dette var i bot lane også, ble en double kill, plukket opp i bot lane. Fortsatt, veldig skummelt, men vi ser også på nesten bare CS-ledelsen i seg selv at Arkane Gaming begynner å trekke foran forhåndsfavorittene Super Goat Smuggler. Og jeg må også se det at bot lane, spesielt her fra Arkane Gaming med Jodfarm og Kisse, etter å få den dobbeltkillen der nede, der veldig mye gull havnet over på en Caitlyn tidlig her. Jeg tror det blir veldig vanskelig å stoppe, og her er Kisse der med tre mann inn for å presse inn på... Han ser ut som de får presse på midtårene, tør ikke å gå helt under. De vet ikke helt hvor kassa din befinner seg. Men du får gå tilbake igjen til lane nå, men det tvinges av, så de ikke får muligheten til å presse inn på tårnet. Jeg kan bare vente med seg Johnny Boyta igjen. Det utrolig hvor mye han liker seg i den topplanen. Fatbat har ikke en så veldig koselig dag, men han jo Sion, han koser sikkert uansett. Blir omsida spottet ut av ombord. Ja, hun er veldig gira, Rek'Sai, på denne topplanen. Nå er Flash tilbake igjen for Fatbat, som må tvinge den ut, men det er vel en, er det den fjerde turen hun har vært opp her mot... eller det er potensielt den femte hun er ute og leker av for å se om hun ikke kan få med seg etter en av Orianna. Vi prøver å holde tårnet alene, Ossi. Gjør ikke veldig mye skade på tårnet helt enda. Kun BF-sorden som er ferdig for hans del. Ja, det ser muligheter for at noe kan skje i midlene akkurat. De er veldig defensive supergassmøyder. Jeg tror de skjønner at noe er gjerne. De har ikke sett alle spillerne enda, men ward-kontrollen også begynner å bli veldig fin i... Fin i hvert fall for Arkane Gaming. Det er veldig vanskelig for Johnny Boyta å manøvrere seg noen som helst plass, uten å i hvert fall bli spottet av en ward. Røde wards nesten lyser opp hele kartet. Ja, de har veldig god wardkontroll av Arkane Gaming. Kanskje de har mye fokus rundt de strategiske elementene. Det er noe som er så kult når du går på en e-sportlinje på en folkeskole, der du gjør det og er sammen til enhver tid. Da har du mye mulighet, hvis det er noen oppfølging med en lærer eller sånt, til å ta over når vi går over de strategiske elementene med det hele. De har ganske god kontroll, rett og slett, over Supergod Smøgler, og de bommer på drage nummer 1. Kanskje Supergod Smøgler kan bli tatt nummer 1. Tom. Du som er erfaren som har spilt lenge i Gamer.no-ligaen, greier du å hente den her første killen du fikk alene mot sagaen din til å prøve å hente laget ditt litt tilbake igjen? Ja, jeg har selvfølgelig troen på han. Han begynner å ha fått en 15 CS-ledelse over Orianna i tillegg til han har det killet. Tom, han kommer til å bli veldig skummel, men han må... Jeg synes det har tatt litt for lang tid før han har... Han har ikke kommet inn i roaming-fasen sin enda. Se, det er fantastisk til å roame. Han er level 10 nå, han har... Ikke har tid til å forlate alene. Rett og slett fordi Sagan har waveclear så fantastisk godt også, at Supergodsmøgler får ikke brukt den aggressive komposisjonen sin optimalt. Igjen så ser vi bevegelsene skjer rundt fra Supergodsmøgler mot det her tårnet. Det er 40 sekunder til dragene på, så du har ikke så mye tid til å gå tilbake igjen etterpå. Men prøv å se om du ikke kan få ned tårnet, Sagan. Igjen greier å presse dem tilbake av tårnet. Fire mann som samlet her rundt for Supergodsmøgler i den fortsette og dytt videre. Dragene opp på en 30. Smiley. Tror du Supergod Smøgler har skjedd å være i posisjon? Du ser at det er to av dem som drar tilbake igjen nå når det er 20 sekunder igjen. Ja, det kan det, men det blir litt skummelt tett. Men hvis jeg også gjorde for ham å gå tilbake, jeg tror ikke at de kan snikke seg med rask drage uten AD carryen sin. Jeg vet ikke. Nei, se der blir han ja. Jeg har satt spørsmålstegn ved hvorfor han dro tilbake. De har full øyne på Johnny Boytoy med wards, dype wards i jungeren der de ser at han står helt fast her ute. Og da starter de rett på dragen også. Nå har Rek'Sai muligheten til å komme rett ned hit. Du har ikke teleport. Nå mistet jo forstått den ene teleporteringsmuligheten sin rett ved dragen. Men ser du komme ned hit allikevel til Red Buffen ønsker å komme så nære som mulig. I tilfelle de starter kampen for en gang skyld Supergod Smøgler. Så er de i posisjon før dragen begynner å bli tatt. Problemet er jo her da at Persia har en halvparten av HP-banen sin igjen. Det er ikke helt katastrofe. Begge topplanerne har ikke teleport, så de kommer ikke til å være med i fighten. Så det blir så å si en 4-3,5 i favør av Supergodsmøgler hvis det blir kamp rundt Ragnarken. Og han er oppe, og nei, det ser ikke ut at noen av lagene har lyst til å snike seg inn på han. Jodefam gikk nettopp tilbake også. Persia var en tur tilbake, så ja, det spørs ikke egentlig hvem som åpner nå, men akkurat nå, Arkane Gaming ser fantastisk ut. Ute å være i en fantastisk posisjon til å stikke av med Dragen nå. Supergodsmøgler, de... Det ser ikke ut som de tenker på han engang.
Nei, de har gode øyne, begge lagene mot Dragon og Tom. Det mye tremannsbevegelser i motorene, men det Tom alene som tar ansvaret. Han blir låst fast med en ult av Kisse, og da Tom går all in på Saga for å se om han ikke får med seg. Men det ikke helt nok skade, tror jeg. Nei, Tom får seg unna fra dette folken. Igniten! Neida. Der har vi Command Protect. Og Tom, for en gang skyld, en mot en. Det ble litt fanget der med tremann. Da starter også dragekampen. Tom gikk kanskje ned, men to Tom ble tatt der fra våre supergodsmøgler. Drage nummer 2 kan gå til Arkane Gaming nå. Drage nummer 2 buffen er ikke så veldig viktig egentlig, så det er ikke katastrofe. Da får vi se Johnny Boyto er ganske nære hvis han ønsker å gå inn. Han har flash som han kan komme seg ut igjen. Prøve å gå, men litt for sent der, Johnny. Blir sittende fast, og de greier ikke å låse fast noen andre heller. Vapet, tilte Faker, og da mener vi det var Flaker. Ingen av dem teleporterte seg ned for å være med i kampen. De ga litt opp, og da to drager i favor Arkane Gaming. Arkane Gaming, det. Tidlig objektekontroll akkurat nå, de har sikret seg begge dragene. De ser ut som det er noe de øvde på å begynne å fokusere på, for de dragebuffene, de kan være så utrolig store for dem. De har ikke fått tatt ut så mange tårn enda, for det er nettopp klart de supergodt smøgler å ta de to tårnene, så gulledelsen er helt lik mellom de to lagene. Det er veldig åpent også, men de to dragebuffene, det tror jeg gir tippkampen litt i favør av Arkane Gaming. Ja, altså det at du har fått to stykker allerede innenfor 16 minutters merke, og starte den dansen med en gang, og begynne å presse tallet opp mot den evinnelige store femte dragebuffen, som da du virkelig selvfølgelig får den fordelen. Ja, det strategiske elementet, nå er det en mot to tårn som har falt over, så Arkane Gaming. Jeg synes de har forholdsvis god kontroll, så langt viser seg en god prestasjon her, i sitt første oppvisning på stream, og ikke minst i ligastarten. Ja, det er utrolig gøy å se, men begge supporterne befinner seg nå i topplay, men det blir ikke noe gang ut av det. Ward-kontrollen, den er ganske god. Det ser ut at lagene har øvd seg med det. Men vi har også sett en god del lag da, som kjører med dobbelt sidezone, en sidezone på junglen sin også. Dette er en taktikk som ikke supergodsmøgler bruker. Så jeg tror Ward-kontrollen kan tippe godt over i Arkane Gaming sin favor, nå som den sidestone er på Persia. Ja, nå begynte jeg å tenke litt for meg selv. Vent litt, Arkane Gaming... To drager, det stemmer vel ikke helt, det var jo Johnny Boytoy som snake unna den første dragen med på når det ikke var kontroll, så det er 1-1 i draga selvfølgelig Arkane Gaming, det er mer at de greier å hente seg tilbake igjen på den timeren som er borte, så ble det feil, så det er ikke så ille, Rek'Sai derimot hører brøle, prøver å komme seg i overkant, så da Arkane Gaming greier dere å komme dere unna, ja får seg ikke rundt her Johnny Boytoy, ønsker ikke å gå så rundt for du er ikke så veldig tanky enn av Rek'Sai. Har ikke items, venter på det. Det ser ut som å bygge på en Trinity Force til og med. For å få ekstra skade ut på Rek'Sai. Så jeg er veldig spent på hvordan Johnny Boytoy ønsker å bygge sin Rek'Sai. Det er liksom den fine med Rek'Sai. Det kan gjøre ekstremt mye skade, god crowdkontroll og mobilitet. I tillegg til at du kan være tanky. Det er liksom derfor folk liker å spille den champion. Det er vel også hvorfor folk bander den. Fordi det er umulig å ta livet av Hu nesten. I tillegg til denne skadene forut. Det er litt grann som Jarvan egentlig. Jarvan kan gjøre mye skade. Se vi Tom flasher fram for å ta med seg Judefarm. Går rett inn. Treffer med kun, men er det nok skade? Det er det akkurat ikke! 50 liv står det igjen etterpå på Judefarm. Men Tom viser frem at han ønsker å skape plays. Det er han som ønsker å sende laget sitt foran. Og jeg digger det når vi ser midlaner gå så aggressivt til verks som Tom gjør. Ja, det kan være heldig der Judefarm at han klarte å brenne denne healen sin. Men healen og flash er nede mot en Zed. Nei, hvis det var neste gang jeg forsøker, så er det ille. Nå er jo Igniten han stopper også, hvis han hatt den Igniten siste gang. Jeg vet, det er så fantastisk kill, men Tom, han begynner å markere seg som en skummel trussel på kartet. Og supergodsmøgler. Jeg liker også når han viser frem så tidlig i kampen, vet du hva? Jeg har tenkt å prøve å finne deg med en gang du står alene her, Rundfarm, så skal du være redd. For da hopper jeg på, han hadde ikke Ignite heller der. Men han flashet frem for å ta det på, og så vidt en liten antetiming på at han hadde Ignite ventende bare 10 sekunder etterpå. Men nære på hva det er med 50 liv stående igjen, så er jeg spent om hvor mye du kan få gjort her. Kassa din har jo fått komme seg gjennom den første delen av spillet. Litt bak farm er det, for her har vi forskjellen Fatbat mot Flaker. Men når du får kassa din videre inn til delen her av gamet, så kan du jo rett og slett fjerne bort enhver spillere i baklinja for Arkane Gaming. Men samtidig, Sion har allerede blitt vanvittig tanky. Sunfire allerede ferdig. Så jeg har også fått Magic Resist Boots med Mercury Threads. Helt klar. Jeg er veldig spent på hvordan de to kompisjonene kommer til å slås ut 5 mot 5. Ja, det er litt interessant. Nå begynner lanen å mikse seg litt opp, og nå som har kommet litt godt inn i midfasen der roamingen skjer. Nå, ja, lane-facingen så å si over. Dette kan se litt farlig ut, men Flaker selvfølgelig har castet den. Han kan unnslippe
hvor enn han vil. Johnny Boytoy, han liker virkelig seg I top lane. Han har nesten ikke ganket noen andre laner I en top lane. Ja, han sitter og venter igjen. Han har rett og slett lagt mye strategien rundt, ok, vi må få kassa din gjennom den første delen av gamet. Hvis han bare kan komme seg gjennom, så har vi muligheten til å ta det late game. Vi får se da om Flaker greier å hente seg opp til å spille det kassa din super late game spillet der virkelig han kan brenne ut hvem enn det for det en veldig tanky lineup. Og det litt spent på hvordan Morgana kommer til å utspilles når det kommer til senere teamfights. For en Zed som bare kan hoppe over og ikke bry seg, og ikke minst en Rek'Sai og Kassadin som også kan komme seg på baklinja uansett. Men vi får se da. Bare vent til Morgana får Sonjaen sin. Det kommer til å være så utrolig skummel hvis, hvis Supergass-Smugler går litt for aggressivt. De står litt for nærme hverandre, for den Morgana den ultimaten. Han kan gjøre så utrolig mye skade. Tillegg til at hvis du har Sonjaen, klarer du ikke så mye å stoppe Morgana ultimaten på å gå av heller. Kombinert med Morgana og Jarvan også, kan sette opp en så utrolig fin wombo-kombo. Det et supergodsmøgler, de har litt problematisk at de har tre melee champions, og begge botlanere er sånn mid-range, så hvis ikke de tenker veldig godt på posisjoneringen sin, det så store åpninger for Arcane Gaming å bare få en skikkelig wombo-kombo på og smelte line-upen deres. Vi får se nå, tre mann befinner seg rett rundt her I top-lane persa. Vi må se rett til muligheten for å komme inn, og så ser vi også Kisse bevege seg I bakkanten. Låser seg fast Flaker, men tør de å gå på dem. Tom ser seg etter George Farm, og der går den inn. Se så mye skal han grepe på. Bomme på kuen sin, men nok skal han likevel. Rett ut igjen på skyggen sin I bakkant, og da hjelper det ikke. Jeg vet, så redd litt. Her kommer Fat Bat. Utter seg rett på Tom. Greer fint og snikker unna, men han blir allikevel sitte fast mellom Flaker. Får du med deg Kisse? Nei, så langt. Så det en for en. Tom dør også. Flaker! Låser seg akkurat unna. Jeg hater det kameraet her. Men Flaker, så vidt det nede på 50 oppe, han også får seg unna. Arcane Gaming, de virkelig glad I å ta de teamfightene der, og Tom, ja, du fikk med deg Jude Farm, men det var med en kost, det holdt på å gå veldig dårlig for laget ditt. Og jeg ser Arcane Gaming tar den bevegelsen rett ned mot dragen. Ja, det var så utrolig close team at det bare ble en 1-for-1-trader, nesten utenkelig. Kiss gikk jo nesten ned, Flaker gikk jo nesten ned, men de klarte akkurat unnslippet. Men akkurat nå, dragen blir et Arcane Gaming, de holdt seg samlet, de kjøpte litt mer tid, men nei. Supergodsmøgler helt fantastisk. Åh, nå Arcane Gaming, Flaker hopper rett på å ta med seg Persia, og Rihanna med en kjempeult, men det nok? Vi ser Johnny Boytoy hopper rett på baklinja for å se hva han får til, og det gjør Flaker også. Prøver å få med de her bak og får med seg en dobbelt. Får du Sagan igjennom? Nei, Sion og Fatbat nok for å stoppe han. Og da spørsmålet med Jules Farm, greier dere å rydde opp det siste baklinja for Supergoat, eller får de seg bort? De ender opp I en situasjon der det to nede for Arcane Gaming, og det var vel til slutt egentlig kun Flaker som falt for Supergoat, og de stoppet dragen. Så virkelig, jeg har sett Kjem Tom også, ønsker jeg jo ikke å si seg helt ferdig enda. Hopper du på Jules Farm, som tar mye skade, men det nok til å ta livet av Jules Farm? Nei, det ikke, og Tom, det ble for drøyt når Fatbat stod og gjemte seg I busken. Laget ditt får dragen, og greier å komme seg unna også, så kanskje skal si, ok, det var strategisk, han valgte å kjøpe tid for laget ditt. Men Tom, veldig, skal vi kalle det one-trick pony med å prøve å gå desperat inn på Jude Farm, en mot en. Ja, det var veldig mange gode plays som skjedde på rad der, med veldig få kills faktisk. Det viser at begge lagene de spiller fantastisk godt, og det en god matchup mot hverandre. Ja, Tom han tenkte å gjøre det beste ut av en dårlig situasjon, han prøvde å plukke opp Jude Farm, men den healen var... var nok til å kunne redde livet hans, backupen også av Sion, var plenty, men han kjøpte jo laget sitt nok tid å stikke av med deres drage nummer to. Så ja, det ble vel så å si nesten worth it. Ja, se så jevnt det nå, det 2-1 I draget, det 2-2 I tårn, og gulledelsen ikke mer enn nesten 1,500 I favor Arcane Gaming, det vanvittig jevnt. Og da må vi nesten mer begynne å snakke om hvilke kompensasjoner vi synes best ut late game, og jeg vet jo at du har hatt litt tanker I det vi ser. Fatbat kommer inn her, ultet tilbake til lane. Smiley, hvilken av de to lagene synes du ligger I best posisjon nå, kommende ut for resten av kampen? Jeg synes Arcane Gaming sin komposisjon fantastisk. Det begynner å bli veldig vanskelig for Flaker å komme oss inn til backline, faktisk. Men så han slet også, men Orianna fikk en 4 stykk fanget med ultimate sist, og du ser bare hvor farlig det Kisse tar mye skade, og Ossi med Graves sin ulti nok til å faktisk avslutte Kisse I mitt liv, men ja, får de greie å få med seg mer enn ett kill her da. Resten av Arcane Gaming også I bevegelse på vei oppover her mot tårnet. Så får vi se, 5-4 det. Det mye ultimates klar med både Persa og Orianna sin, på Saga sin Orianna, så også klar til å forsvare tårnet hvis de skulle prøve seg på noe, men Arcane Gaming, de ser litt redde ut for å komme og ta kampen, velger å gi fra seg tårnet, og sier, det greit, vi kan la den gå. Liksom, det så åpent for at hvem som helst kan vinne, akkurat når de
begge har en god komposisjon, men hvis de spilt på rett måte, de har en veldig aggressiv, de kan plukke opp skills med veldig enkelt supergodsmøgler, men Arkane Gaming, hvis de får en god 5 mot 5 teamfights, godt line-up, har de den wombo-comboen til å vinne, men... Ja, det er rett hvis supergodsmagasin rotasjonen fungerer. Åh, Persa går rett inn for Tom, og det er mye skade. Sagan får ulten sin inn til å treffe faktisk på Tom akkurat i det han prøver å hoppe unna. Og AG ser Arkane Gaming, de ser etter flere. Men det er for mobile champions rett og slett stående ut på motsatt side, så de greier ikke å ta med seg enda flere. Fem mann. Fire mann er det forresten, pusher seg rett igjennom ned for å ta med seg midtårene her. Og de låser av både Flaker og Johnny Boytoy for å komme inn til å beskytte tårnet. Ikke noe wave helt ennå, men der står de inn for å ta med seg midttårnet. De kommer til å få med seg det indre midttårnet her, og dytte videre. Ser at Supergodsmøgla litt usikker plan skal gjøre. Både Flaker og Johnny Boytoy fortsetter bare å stå her i bakgrunnen for å sette opp en flanke, men de tør ikke gå inn. Og da blir det en mulighet for å gjøre mye skade på inhibitortårnet også. Plukker med Sagan. Men ingen som kan gå inn. Der er Johnny Boytoy. Sitter i posisjonen rundt. En ult går inn fra Aussie. De låser inn. Persa ved tårnet som tar mye skade. Hvis de får seg bak i bakgrunnen, så har Flaker fortsatt stått klar med flanken. Blir med Johnny Boytoy, og de får med seg Kisse. Men Fat Bat er nok til å svare på det, og Flaker greier ikke å komme seg bak for å ta med seg Jude Farm. Så i det hele får vi se da, Tom prøver å smeke med seg Favan, mens Fat Bat også prøver å komme seg bort. Ser ut som Supergodsmøgla skal greie å ta med Sagan også. Så ender vi opp med at det blir en posisjon med 2-for-2. Men Inhibitor-tårnet har begynt å tatt skade. Ja, der ser du egentlig at Arkane Gaming er at de har brukt mye tid på å forberede seg, at denne folkeskolen fungerer ganske godt, fordi de reagerer veldig fort, de reagerer med en plan. Så med en gang at de skjønte at Supergodsmøgla var ute av posisjon, fortet sine midlene, sikret sin indre tårne, tok nesten ned i nebetårne, de oversteer litt, og Sagan burde kanskje ikke prøve å assistere Fatbat der, men uansett, de sikret seg nesten to tårn ut på en god beslutning å gå på. De fikk fortsatt plukke opp to kills også. De klarte å disengage veldig godt. Gjorde far med Kisse og Persia, men ja, de trengte ikke gi opp de to killene. Men de fikk to kill tilbake, og de gjorde ekstremt mye skade på de tårnene. Det var en veldig, veldig smart avgjørelse. Jeg tror at planlegging har mye å si for akkurat det der. Ja, det må jo passe utrolig godt å da ha inn en... Rett og slett Caitlyn, så kan de gjøre mye skade fra long range uten å bli plukket av noen av baklinjene. Vi ser Lame to Fame. Og at det veldig vanskelig for å prøve å finne noen, og egentlig ikke greid å låse av noe særlig noen i enkeltsituasjoner i fights. Så jeg synes også Arkane Gaming viser mye styrke så langt kommet inn, men nå er det jo en late game kastet inn på Flaker, og jeg lurer på med tålmodigheten han viser for å komme seg på baklinjen her, så må vi nesten begynne å kalle den Flanker i stedet for. Jeg liker tanken på den der, ja. Flanker. Men... Ja, forløpig, jeg tror vi begynner å nærme oss late-game-fasen akkurat nå, der teamfights begynner å bli en realitet. Arkane Gaming, de har fått en minimal ledelse akkurat nå, men kampen er fortsatt ekstremt åpen. Kommer veldig mye an på Supergodsmøgla, hva taktikk de velger å bruke fremover nå, fordi Arkane Gaming, dette har de øvd på. Virkelig viser seg frem, og det ser ut som de ønsker å... Ja, Dragen, det er et minutt fortsatt, men setter inn gode wards. Det ser ut derimot som supergodt. De må tenke på at de skulle starte en Baron Tom. Er nede og splittpushe uten muligheten til å komme seg inn, så jeg tror nok til slutt så må de trekke seg tilbake uten å tørre å starte på her, jeg ser også. Arkane Gaming, de er med på notene i verste fall hvis bevegelsen skal komme, og de ser at, ok, de er litt usikre på hvor de befinner seg her nå, Supergodsmøgla. Der først begynner de å se to medlemmer i midlane og en som da er sedd som splittpusher bare bot. Ja, det er liksom, Baron nesten har begynt så vidt, men alle vet at det kommer ikke til å bli noe Baron, fordi dragen er oppe gjennom 22 sekunder. Nå må både Supergoat være litt forsiktig her. Flaker, han er ute og pusher på topptårnet. Det samme er Tom mot butten han kan splittpushe hele dagen lang. Men nå er det fem mann som da greier å komme seg inn på inhibitortårnet. Så da er spørsmålet, hvem greier å gå inn først? Hvem tør? Flaker må tilbake igjen, ikke teleport. Så det er 4 mot 5 her kommende inn. Tom gjør mye skade i topplane, men inhibitoren vil falle. Skal vi se her, Lame to Fame, han tar med seg Sagan. Tør ikke å gå inn, de er redd uten Tom for å ta inn en full teamfight. Flaker, kommer du til å tørre å gå? Nei, du ser han greier å trekke seg unna. Så bytter de inhibitoren rett og slett for bunntårnene. Fatbat har teleport og mulighet til å komme seg inn for å redde inhibitoren sitt. Om han så skulle ønske seg. For Tom, han er her og gjør mye skade. Men greier å komme seg tilbake igjen. Så veldig gode bevegelser fra Arkane Gaming. Oi, oi, oi. Ja, men igjen så vi at Arkane Gaming gjorde en fantastisk beslutning. De lå merket at Flaker var i topplane, Tom var i botlane, de var allerede på midten av kartet, de bare bestemte seg for å rushe på, sikre seg inhibitor, for ingen problem å offre et indre tørn, et indre tørn har ikke vært noe, men å miste en inhibitor og et inhibitor-tørn. Det er veldig godt for Arkane Gaming.
klart for oss til å stoppe og redde Inobi Hippototorne sitt. Nå stikker Supergodsmøgla av med dragen Uncontested. Det var sikkert deres dag nummer tre, og den movement speed buffen bra for dem, spesielt den aggressive komposisjonen de har nå. Men Arkham Gaming, beslutningstakingen deres fantastisk. Ja, de har gitt opp to drager nå til slutt stående inn, så nå det jo tre. Begynner å nærme seg det magiske femtallet. Får med movement speeden til dem, så kan ha mye å si for flankeringshyppigheten til både Flaker og Johnny Boy for å prøve å låse han fast. Så må jeg være litt forsiktig, men Inhibitoren er nede, de vil begynne å pushe veldig. Kommer inn her, Tom og Fatbat befinner seg i bytlane, så ser vi Kisse ta mye skade han har, Sonja. Men tør de egentlig å gå helt inn her, Kisse? Låser fast Flaker, Persa har du skadet, så trengs Sagan er med for å avslutte det hele, ta med seg kill. Ser vi Tom går immens aggressivt, rett ut, se om han ikke kan presse Bat, Fatbat. Men han så tanky, skal vi si her, Tom. Greier du overhodet å gjøre nok skade, eller vil du falle selv i det hele? Fortsetter sluttpot, så skal vi se. 4 mot 3 det nå rett rundt bæren. Tør dere Arcane Gaming å starte den? Jeg får nå virkelig håpe den. Det har vært en veldig dum beslutning i Arcane Gaming. Jeg har ikke gjort noen store dumme beslutninger enda. Ja, det faktisk Tom at han splitpusher så utrolig hardt i botten. De begynner å slite på det. Fatbat, nesten ingenting han kan gjøre med det. Han super tanky, men damage outputen ikke nok. Fordi Tom har hatt en fantastisk game så langt. Så tok opp 3 kills, han har dødd 4 ganger. Det ikke så veldig bra, men farmen hans god. Bursten hans også fantastisk god. Det vanskelig å komme seg på Arcane Gaming, men splitpushing, jeg tror det det smarteste supergodsmøgler kan gjøre akkurat nå. Ja, dem har jo prøvd å svare også da supergodsmøgler med å sende Tom rundt for å prøve å holde et aktivt press rundt en alene, men nå de låst veldig fast og se den wall-kontrollen Arcane Gaming rundt har nå på Baron. De vet at det her det store målet, men de venter bare litt redd for å sende rundt Fatbat, for han har ikke teleport. De var nødt til å komme seg tilbake til inhibitoren sin, så ser de med litt usikker på hvordan de tør. Nå først kommer bevegelsen inn, og Tom befinner seg igjen i botlane. Arkham Gaming, de tjener så mye på at de har Superminions push up mid, for dette betyr at de kan siege Baron. Det kanskje ikke den beste hvis det har fått inhibitor i botlane har vært enda bedre, men jeg tror at de vet at Supergodsmøgler, de må bevege seg inn mot midlane. Hvis de klarer å klare ut wards der, så skal de til slutt finne en åpning. Åh, de prøver å se noe Persa, han hopper rett frem og lever til 5, blir også sittende fast. Ossi får seg ikke ut der, de har plukket noen. Ossi fall på direktene, Jules Farm som tar med seg en lever til 5, også sittende fast. Og da er til slutt 5 mot 3 liggende her. Kan de tørre å dytte inn på Nexusen? For her står det Baron Superminions allerede dyttende inn. Og se, der tar de en obeslutning av dem. Bare på en mot Baron, så snur de tilbake igjen. Tom får inhibitoren på nytt igjen, men hvis de skulle greie å avslutte spillet, spiller det selvfølgelig ingen rolle at inhibitoren faller der. Skal se, her går de på Nexus-tår nummer 1 fall. Tom på vei tilbake igjen, og se, der går Flaker inn, tar med seg 3 mann ned, og gjør mye skade, men det nok. Sagan tar med seg 2, og det gjør mye skade videre, Jude Farm. Han får mye kills når Jude Farm double kill, og det nok Smiley til at de kan avslutte kampen? Ja, det fortsatt 40 sekunder til både Johnny Boyte og Flaker tilbake. Oski og Lame 25 tilbake om 2 sekunder. Tom, kan han prøve å holde linjen? Prøve å få med seg Juice Farm, men det ikke nok. Åsi, dem for sent ute? Det ser sånn ut. Og da har vi nykommeren Arcane Gaming, som tar med seg kamp nummer 1.